Ja, det var veldig stort. Jeg husker jeg var liten da, var det jo Jørn André som var i Rosenborg. Det husker jeg var helt... Det var veldig rart at det var fra Tynset som var med, men nå tenker jeg ikke at det er så stort. Rødt og hvitt ble byttet ut med hvitt og svart. Nytermoen har blitt byttet ut med Lerkendal. Etter klubbbytte i 2014 er nå Tynsetingen Erik Nordengen et av talentene det snakkes om i klubbhuset hos Rosenborg. Ja, det er jo stort. Det er jo... Vi har sett litt og... Ja, det er stort. Så langt denne sesongen står 17-åringen med to mål på fem kamper for Rosenborgs andre lag. Det er greit. Vi startet litt dårlig med nyavgjort om tap, og så har vi vunnet fire på rad nå. Og ja, det har vært bra nå sist i hvert fall. Ja, jeg har skåret noen. Målet er jo 10 i hvert fall i løpet av i tredje divisjon da. Så ja, får prøve å få til det. Om Rosenborg-vingen fortsetter å imponere på andre laget, så er det ikke så alt for lenge til han kan få prøve seg på treningsfeltet med de store gutta. Ja, det er ikke så langt unna, tror jeg. Det er et par som har vært med nå, så ser jo nivået ligger hele tiden. Så det, jeg håper på det til sommeren. Men først reiser Tynsetingen og resten av juniorspillerne til Amsterdam for å spille turnering mot noen av verdens beste juniorlag. Det er en cup i Amsterdam, ja, som veldig mye storlag er med. Vi har Besiktas og Ajax, i hvert fall i gruppa. Så er det Arsenal og et lag fra... hvor var det nå? Ja, Sør-Amerika et sted. Det er veldig mye store lag som er med. Så jeg vil jo spille mest mulig. Skåre mål kanskje, få noen assist og kanskje vise meg fram litt da. Og den aller største drømmen har den tidligere Tynset-spilleren gått i sikte. Jeg håper å spille her da. Det er det som er målet. Nei, håper inn 2-3 år da. Det hadde vært stort.